Så da vi nede ved elva. Så her går dypeste punkt, ikke nødvendigvis midt i elva. Det kan like gjerne gå helt inn til norsk side som til russisk side. Ja, det er en dagstur fra Elvenes ut til Grense Jakobselv. Det er 45 kilometer. Nydelig vær. 20 grader, litt vind. Grense Jakobselv grenser jo til grenseelv til Russland. Men som jeg nevnte i går, eller forrige videosnutt, så er jo Boris Glebbe der borte med demninger i Pasvikelva. Så da skal vi mer østover. Det første vi kommer til, det er Storskog. Det er jo eneste grensepasseringssted mellom Norge og Russland. Og på grunn av koronaen så har det jo vært labert. I fjor var det 4000 passeringer. Under normalår så ligger det mellom 250 000 300 000 passeringer årlig. Og blant dem så er det jo også passeringer som gjøres med grenseboerbevis. De som bor lokalt her, innenfor et område på 30 kilometer, kan søke om grenseboerbevis. Så de kan reise så ofte de vil over i løpet av en 14 dagers periode. Det er populært å kjøre over til Russland og tanke diesel og besøke andre landområder. Her er Pikevann, som er et vann som deler grenser med Russland. Så her er da grensestasjonen norske. Hvor det er toll og politi, som var vanlig grense som er utenfor Schengen. Grensen til Russland er 198 kilometer lang. Bevoktes jo av garnisonen i Sør-Varanger og politiet. Soldatene ved garnisonen er utstasjonert på grensestasjoner langs grensen. Og pleier seg selv og går vakter. Og det skjer jo fra tid til annen at man i villska kommer over på russisk side og motsatt. Ikke alltid man er bevisst på hvor grensen går. I alle fall grensen er nå merket med 400 litt over 400 grensestolper som står parvis norsk-russisk langs hele grensen. Og du ser fra den ene grensestolpen til den andre. Veldig spesielt område, hele Sør-Varanger. Så grensen går jo helt i sør fra Treriksrøysa. Norge, Finland, Russland. Her kommer vi til tettstedet Tårnet. Her er skole og litt av hvert. Og veien opp til Viksjøfjell, også naturutfartsområde, fiske og bærplukking. Sør-Varanger kommune har drøyt 10 000 innbyggere, og hvor 3 000 cirka bor i Kirkenes, Hesseng-området, Bjørnevatn. Det er ganske spredt bebyggelse lenger sør i Pasvik. Kirkenes ligger omtrent på samme breddegrad som Tromsø. Pasvikdalen er jo på
på samme breddegrad som Midt-Troms. Og vi jo ganske langt øst, så vi jo øst for Istanbul nå. Selv 3 mil cirka til grense Jakobselv. Her det vinterstengt vinterstid. Ganske værhardt oppe her. Nå kommer vi til Norges eldste fjell, her borte. Som en turistattraksjon. Bosetting i grense Jakobselv, den nok fritidsboliger nå. De eldste døde vel utsikkert for 20 år siden, vel så det kanskje. Og bosettingen har vært fra cirka midt på 1800-tallet. Da vi på høyeste punkt langs veien, 190 meter over havet, Jarfjordfjellet. Det jo lov å fiske langs elva. Så det jo rett som det at fiskere på norsk side hvor sluken havner og fester seg på russisk side, så russiske soldater som eneste russere som har tilgang til grenseområdet, de får fine sluker. Det morsomt. Så fjellet vi ser her borte i silhuett i horisonten, det da russisk side. Her informasjon om at vi kommer til norsk-russisk grense, og at området restriksjoner i forbindelse med bevegelser her, og det gjør at man skal tenke seg om å ta seg jakt. Her grensestasjon. Skal vi se om her noen folk snakker med. Fotoforbud, der slår vi av. Ja. Da har jeg vært i kontakt med grensevakta. De sa det var ikke noen restriksjoner for så vidt. De ønsket selvfølgelig ikke at jeg skulle filme noe på russisk side, eller noe av forsvarsinstallasjoner, naturlig nok. Så det går jo på sunn fornuft. Men nå vi i alle fall i grense Jakobselv. Og da kjører vi langs elva. Den ligger rett borti skogen her, så vi kommer nærmere elva og grensen etter hvert. Så da vi nede ved elva. Så her går djupeste punkt midt i elva. Eller grensen går på det djupeste punkt. Ikke nødvendigvis midt i elva. Det kan like gjerne gå helt inn til norsk side som til russisk side. Ja, da vi elva synlig for oss igjen. Der grensestolper langs elva som nummerert, og parvis likt nummerert på norsk og russisk side. Gul med svart topp på norsk side og vekselvis rød-grønn på russisk side. Og med det de nasjonale riksvåpnene skudd på. Her har vi en norsk grensestoppe, baksiden av den. Og så står det russisk der, på andre siden. Og som sagt, der det vann, så det djupåen som bestemmer hvor grensen går. På fast land så det midt mellom stolpene i hovedsak. Og da ser vi kong Oskar den andres kapell rett forut.
Den ble satt opp på midten av 1800-tallet. Etter at det har vært en del konfrontasjoner mellom norske myndigheter og russiske fiskere. Så en periode hadde man jo hårloktsfartøy her ute som skulle være til stede i fiskesesongen. Men etter hvert så fant de ut at vi satte opp en kirke her. Og da kom steinkirka her opp. Og vi ser over til nordsida av Varangerfjorden, Vats- og Vardø-området. Da er vi kommet til veis ende, faktisk. Grense Jakobselv. Det er noen som har badet av freskusa. – 18 grader her i dag. Vestlig laberpris. Tenkte å ta en droneflyging rundt her, men det er publikum rundt her, så jeg gidder ikke å forstyrre dem mer enn nødvendig. Det får bli en annen gang. Det er jo folk inne på kirkegården og sikkert ser til sine avdøde kjære. Så jeg kan jo se han litt an først. Jeg avstår dronefilming her i dag. Droneflyging, det er folk her hele tiden, så det er ikke noe særlig. Så det får bli til en gang det er stille og fredelig her. Blir til vinteren. I alle fall, det var et kapell som ble stående her siden slutten av 1860-tallet. Da den svensk-norske kongen var regent. Han ønsket angivelig å få kapellet oppkalt etter seg. Og det fikk han. Han hadde da selvfølgelig vært på besøk her og sett kapellet. Besøkt grensen. Her ser man liksom Djupålen, kan du se, den går ikke midt i elva, den går jo langt her på norsk side. Det er jo typisk der elva gjør en sving, at den graver ut i lende. Gravet grunn. Og sånn er det jo i hele Pasvikelva, lenger sør her. Så Pasvikelva og Grense Jakobselv, de henger ikke ihop. Det er to separate vassføringer. Lundal. Så her livnærte de seg av kombinert jordbruk og fiske.
har vi forlatt området ved elva. Så nå er det ut av dalen og opp på Jærfyrfjellet.